Hallå. Ja. Ja. Klockan är 30 minuter i 6 och alltså vi får börja att flytta oss över hända vi in och få en stol. Så börjar vi då några minuter. Två, tre. Hallå. Ja. Nu hör jag dig med. God kväll. Hjärtligt välkommen till detta senaste möte i påskastövnen i Sofie. Vi börjar i Lorvik i Hebron. Och så har vi varit i höttelne i Jar och så i det efter. Och vi gläder oss över att se mig vid tycker. Arne vi börjar synja så ska jag bara nämna dessa basarna som har varit i söjen här. Det har varit att han har hittat möte är vi alltså Leo men det har varit en sån last chance att för i här och hitcha. Här är det imisk fällskaper och imisk tillpå om lever och ståtthöjar mission och Anna. Så för äntligen i här och hitcha ta det Leot. Så ska det lyckas se att det var
morgonmøte her i morgon, og det var sauna inn til Sarepta, og det kommer 20.950 kroner inn. Ja. Så får vi at Sintja, det fra Sintja en sang, og så kommer Amalie Jakobsen opp at byrja i bøn. Og sikna jeg lussel av visse. Og sikna jeg lussel der var det. Ja, det deilig å være her i kveld. Den her påskedagen. Da vi minnes opprørelsen hans her. Da Jesus er oppatter, og i samband her har man kan huske om eller Maria, da Maria kommer til Jesus, hun løyder etter honom, og finner han, og da Jesus leser egen og en opp, og sier vi igjen Maria. Hattar året her, og at her hantan upplevelsen til henne her, har alltid talat til meg. Jeg har alltid vært meg så karst.
at Jesus har ikke glemt Mario. At han minnes okken ødel, og han sier stand ved det. Og jeg husker jeg standen til henne, disse løtene, at han gikk her ute, og i halvmørskene her løyta jeg etter Jesus. For jeg finner han, hun vært til vi Ørskimlandet, så hun vært i Villarøy, og til mengan øysene kommer her, og det tykker vi ikke nekken av okken, jeg vet. Det ikke alltid at togene er lykka sjåk. Men jeg vet at det, og høyre rødt hansere, det er så størst. Og det kunne vi øysene, ta vi kjenne han, og ta han helder okken til han sier at han skal aldri og jeg vil slippe okken. Så også øysene at dette her hendingen er ikke det er ikke et eventyr. Det er ikke bare en søva, men det er et versk som Jesus gjørte fire okken ødel. Fire vi skulle ikke fortapast, som det stender, men her var et evet lov, og det er det som gjør her hendan dagen øysene så viktig han, og så dyrabæren, for de som har tro, og øyla alvar sammen for de som ikke har vent vi enn. At venta vi, tog at grunden til at han kom, det var for at løse okken ur lunsjen deians, og at sette okken i frihøyd. Det gjør det han vi alle mennesker tan dagen, og så er det oppløyning for han, om man så teker med det og vil hava det eller ikke. Og han og så vita Gussi og han sværar, jeg husker om nå tar vi til frutjadagen hatt, og da jeg man just hei ta jo i ta var krossen og ta jo i hos rossmauren, sier vi han, minst til moin, ta det kommer utstøyen. Jesus var ikke søgner å svære, men han sværer i bøyne veien, og i det skal det være vimmer paradis. Og så anfalt det at han har alt struje og streve, og Jesus sier av hos versen og fire okken, så har vi at teke mot det gjør til han, og gjør vi til, gjørst til til, så øyde øysene, og en bostad i himmelen. Så har vi takk og brysa deg for at vi kunne være her det, og glede oss i vår, at du røys opp atter, som sier Herre, i vår satans makt, grøv og helvete er honom underlagt. Ja, sannelig, Herre, du er stopprisen og du lever, du sitter høyma nu og taler okkar søk, Herre, vi gjerst okkar bostad og røyer. Så løsner at en dag, Herre, så samlas vi et somol som jeg tror til. Begge de så fær ned og de som er etter det enn, Herre. En dag så fær vi et la prysa navnet tøynen og fela. Det er en veldig skær, det er en veldig løta. Men her inntil ta så ber vi til at du er ikke åkken, løy åkken, og følge åkken her som er der, og hese løtene som vi har her i dag, at du taler til åkken ødler. Og om åkken skulle være som ikke kjenner til her, at det måtte være så, at han teker mot det her. Tog at dette her er lealige togjen, nå er en lealige løtene her. Så sikk åkken ødel, da ber vi til oss løtene til åkken i Jesu navn. Amen. Vi får så synja nakra sanger. Vi får börja vi en gåva stor och Jesus är giv. Jag aldrig röjs också. En gåva stor och Jesus är giv. Ta himmel gäll, det största givet Han min glädje, rättvise och friår. Min kärlek, han frälses anda väg. Och i kärlek och i vänner ögna Jesus. Han får liv och honom tjäva vid. Här
han sier han med løyer til, og kvønnen han trykker vil mer fylja, heim til stegen han mer hever bil, og i kjøpt og natt, og i kvønner øyna Jesus, atler over og natt fer, ta så skøye rom, jeg får meg om ikke men Kristus og meg. Ikke men Kristus og meg. Ikke men Kristus og meg. Ordentlig godt. Så får vi da synge Kristus og han krossfesta. Ja, vi røys opp natt. Det synes jeg legger vi på til det. Taler fra å komme, så tar seg på det siden. Versta krosset Kristus har, vil rosa mer, og ikke samma beras kan. Vi som i honom var, Kristus og han krossfästa,
att synja höjlor tusum öllum rävor. Høylur tusum öllum rævor, frelsare og millum mævor. Heimurin at her vil søkja feien, tau vil med krøtja til tuin kross og fylgja Kvæs oss du i himmel høglån, tau i mer og okkon nødlån. Du færsja ljósins hatt byrstir vevn og i salon ratt kom støt djeva okkon Men mot hjertas røyst og treje, mengan øver moina meie. Løyde godt og i mer man vera kvækan etter rørre bera, ator fire kær høyt Som løyve hever givet, djeve seg av sann og livet. Så du fyller sjal og sinne, erst og i hoa og i minn, nu i mojdan og langsulmor. Som blomman må følna, hand og hjärsta skulle kölna. Tau det munn og fakka, deia skal ikkje smakka. Du døgst moina sinna stor. Krossvist påskapet trygve, takka kjøtja tære bygve. Han tavla flera skuima, kresta ut og sørsta tuima, løyen ber til paradis. Så för att synja, ver to alltid min dyra station.
Takk og øyne rett. Ta og trykk for min tidsvåg. Ta og trykk min tidsvåg, Kristus heldur fast, frosting herjar mot svåg, han heldur fast, orki eiat verja bor, kjenne kvarja last, og hjärsta fyllt av sår, han heldur fast. Han heldur fast, han heldur fast, tog min vinor älskar mig, han heldur fast. Fröken hos sin frälste Kristus heldur fast, Kristus innan världens väg, han heldur fast, rösta bassor fjolkar han, hon till känka saft, Dorskjäftor hik lower han heldur fast. Han heldur fast, han heldur fast, tog min vinor älskar mig, han heldur fast. Sitt liv han gav, Kristus heldur fast, utstringa mot smutar brev, han heldur fast. Trestor fyrra salmar sen, gäng honom nast, och med nöjman sucha skall, Urstur mojt på land. Han heldur fast, han heldur fast, tog min vinor älskar mig, han heldur fast. Han heldur fast, han heldur fast, tog min vinor älskar mig, han heldur fast. Ja, då vill det synja samman. Nu får vi då höra sang framförslo. Och det här är Herver Sabina och Torsis Hedge som kommer av Tofton. Hon kommer att synja för oss. Hon kommer säkert att säga vad själv om sannsjoner. Gjør så vel, Herver. Hallo. God kveld tid. Deilig å være her. Og hvis jeg akkurat som så har vi det akkurat som tar man setter seg repta og skulle ha vittnesbord. Ordentlig ristes i kveld. Så videre det er. Selv om jeg har sunnet så ofte, så kan det hende også. Men det tar jeg next ender også, og tar det ordentlig viktig. Og jeg vil så gjerne
ära min herra i døkken sannsnær, så tar han be om at jeg må være så i kveld. Ja, vi drar tofton. Det kjøkken nå, tja det? Så snakker jeg bare sin rett. Og hette er Moine som standa her. Mangler nøkker, men Joel, sonren, han spiller bass her vårt. Og Anna døtteren synger ved meg. Kare med meg kommer. I morgen 24 år. Yes. Ja, jeg har alltid gjestet klart. Jeg hilder meg ut i 24 år. Jag sa gitarren som hinder. Tar det gärna. Nå. Hva skal vi så gjøre? Hva skal vi finne på? Ja. Fredag gå på. Anna fra Sinja en sang. Ja. Jeg løyte etter hun har Sinja også som opprørsene og hvis jeg skal bruke mine egne sanger, så har vi ikke ordentlig noen sang som er bøyne som te. Og kanskje tar sangene som er om bøynløs andaler, som man kan si så. Som tar ofte nok så seriøse. Men Anna, hun har en ordentlig gåan. Det er så rævlig oseriøs. Anna er så oseriøs. Jeg kan også godt være oseriøs. Hon har en ordentlig gåan sang som vi døs fra Sinja, som er en lovprysant til god. Bare skal jeg huske om at han forresten sin egna gitar. Høgne. Jeg husker faktisk om at da jeg var lia Sinja, så skulle vi Sinja nækka sammen, 8 instrumenter. Og så gjør vi det bare nå. Snart for å sitte og boja. Kanskje de kjenner etter, så Sinja de bare vi. Jeg var ikke lenge siden jeg har hørt nækka Sinja heter sammen. Vi prøver. Halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Amen. Er du klar? Ja. Mengan är omtrist. Jag spyr och är väst. Kvärt är rätt, kvärt är skott. Kvör kan man säga. Känner jag frien. Som vid sin här står. A knöv och någon är råbe. Gjev meg kur. Tu din samme, alt du må feir som heldur. Og med høyast det kanska og kjenne, fri men själve og renne, og i møyne stura, og i møyne niva ta erstu, släpp mig
tryggvur Ta kan gjera ta sama Gøtan myrsk og byran tom Tu han samme År tut i ljose Som viser meg veien Og byr møyna lytter Tu vi meg Tu til samme Alt du må feir som heldur Og med høyast det kan skal kjenne Fri med själve og renne Og i mun stura Og i mun og niva ta erst tu Trygg vår slepp med roi Gløym med oi Nøy tu slepp med roi God hi samme Kvinnan og i terrer så gå Som sommar og fåglarna gjør Hjelp meg at festa mot deia og te Tu til samme Alt du må feir som heldur Og med høyast det kan skal kjenne Fri med själve og renne Og i mun sturan Og i mun og niva ta erst tu Trygg vår slepp med roi Gløym med oi Nøy tu slepp med roi God hi samme God hi samme God hi samme Tu slepp meg roi Tu slepp meg roi Amen Jeg vil gjerne lykke sende denne holsen til noen viner som sitter fremst i meg. Det som Dave og Tungkord. Jeg så gjerne vil tolke sannsjene for du kunne der, men jeg ikke for nervøs til å gjøre det. Det godt at Johan sitter og kan gjøre det. Døyligt at tid i kveld. Jeg synes en sang som heter Hidden Gold, som enskom. Og han skriver ut fra at jeg husker ikke om Kåre lett med Lujas Møyret her. Vi synes at det er fyrst, og det er velkommen synes jeg vi til Kåre nå. Og så handler sangen om at røyna suttja sin nasta menneskene om okken så som God ser. Altså, ja, Amy Grant sang at hun har en synger om at hun ikke har sin fægers eio. Og jeg har også hukket om tannsangen til jeg skriver etter. At her var egnet til færen om at røyna suttja ånder. Og han sa hvordan kan vi kunne føle for som folk noen, eller kan vi halda vid suttja utan at inni ui en dørgripper, og inni ui en sval som Jesus ønsker at det var fullkomna glede og frelsa. Ja. Let me just møyre ter Jesus, let me just møyre ter Lær meg at elska så tu Let me just møyre ter If I could only learn to love, really, really love, the world might smile.
fat lady with her candy bar. They're staring, saying she should change her style. Struggling up the stairs one more time, hiding the shame in her eyes. If they would only listen for a while, they would see the sacrifices in her life. The eating makes the pain go away. A teenage girl with her heavy makeup. Oh, they say she's a whore and nothing more. But behind the makeup there are scars. In her heart there's a big black hole. If they would only listen for a while, they would know that she's been beaten and she has cried. The makeup makes the pain go away. If I could only think good of you, in every heart there's hidden gold. If I could only learn to love, really, really love, the world might smile, smile. An alcoholic living down our street, we don't really want to see him. We cannot take the smell of his dirty, raggy clothes. We make fun of him as he goes. If we would only listen for a while, we would know he's been left by his wife. She took the kids, she didn't stay. The drinking makes the pain go away. If I could only think good of you, in every heart there's hidden gold. If I could only learn to love, really, really love, the world might smile. If I could only think good of you, in every soul there's hidden gold. If I could only learn to love, really, really love, the world might smile. Smile. Ooh, smile. He can make them smile. Amen. Ja. Så da tog Anna skal sy og kosteren. Så ikke sangren. Vi får høre henne gå til alle. Ja, sånne sangen så en sang som skriver noen av skyene. Og han handler om at det er så rannig imisk problem og akkurat livet. Og så, men her er en som har en løsn, og det er så Jesus, og han er akkurat løsn. Og sangen handler om at God, jeg vet at jeg kommer oppe på dette, og selv om at jeg får dette ofte, og jeg får ofte at fatte og alt mulig, så får jeg lukka vel at røyne vende meg etter til tog, lukka meg ikke kvært. Og det handler så bare om, det er som en bøn, og bare være god, takk for at du gjør meg noe det er prøv om at du det. Ja, det er det. Og sangen øyder, Oh Lord, I pray.
been in many problems. Nobody knows how to solve them. I've been told about a man. He has a solution. He gave his life up for me and only showed me mercy. What did I do to deserve this? I will try to make it up to you, but even though I fall, oh Lord, I thank you for a new day, for a new life. Oh Lord, I pray that you help me through this day and the next day. I can't do this myself. Oh, I pray. Yes, I pray. And I thank you, Lord. Yes, I thank you, Lord. I can call upon your name. I can call upon your name. 'Cause in your arms I'm safe. God, you fill me with faith. Fill me with faith. This is where I want to stay. What did I do to deserve this? I will try to make it up to you, but even though I fall, oh Lord, I'll thank you for a new day, for a new life. Oh Lord, I pray that you help me through this day and the next day. I can't do this myself. Oh, I pray. Yes, I pray. And I thank you, Lord. Yes, I thank you, Lord. Oh, I pray. Yes, I pray. And I thank you, Lord. Yes, I thank you, Lord. Oh, I pray. Yes, I pray. And I thank you, Lord. Yes, I thank you, Lord. Amen. Ja, stora takk for tid. Vi får at høre mer til de 17. Nå får vi at høre tale og atter, og til vi så påskestevnene at jeg var just Rasmussen. Han har vært ved oss, kan man säga. Han jo Klaksvik, men han har vært med i en person av sin liv utenlands. Han har vært i Filippinen, og arbeidet som utropare ørendon og sälja omsetningar arbeid, at omsette til lokale mål her. Og det sørste 20 årene alltid. Han var i Italia, og i tog sommertjenestene som en rådgjøvere. Jeg var just, han har tala, så han talar i frutjadeien, om frutjadeien, og så talar han i jar om leierdeien. Og jeg må si at i fremtiden jeg halde den her leierdeien sørlig høyleien. Jeg må si at jeg fikk virkelig nekbors ord i jar med just. Det var så understandende at jeg høyre etter hvert ikke hender leierdeien, og hvert så falskene aller helst i ferien i jøkkenen, de som stod og Jesus nærmest. Og så nå får vi det høyre. Jeg kan just tale om sånne dag. Gjør så vel, just.
Lär mig jackan och sen trött jag point. Garanterat ingen fyra. Nästan 100%. Där lever till alla så får jag glömma jackan där jag vill med. Yes. Jag har också om att en hur nog gammal taga tog till det så för jag skriver en själv kallar man det själv av så men det var inte om det arbete jag kunde så det var släkt det här var bara så som jag glömt efter att det vi som släkt öje jag hoppas man kallar bösen att det vill att net så vi får se jag fortalte om jar om en för stött glas och ta brottna jag. Nu kom morgon, nu kvar nu, kväll nu pappa purka glas där ordentligt. Aj. Nå. Sådan. Ja, vi får ta så i kväll om det som hände söndagen. Det som hände han den största söndagen närgrande. Den söndag morgonen tar Jesus röjs upp fram dagen, han sånne dagen som vi finner så vånna, uppröstra vånna. Alltså vånna som säger att vi vinna. Okkara suja fer att vinna. Frälsar i okkara vann och tog vinna vid mer än sikra i honom som älskar okkara. Mer än sikra i honom som röjs upp fra dem deg. Og talan i kvöld, eller ja, vi i 4 person, og vi får løyva ötlun evangelistene slipper fram med her. Vi praktiserer jaunstøv vi evangelistene. Så vi byrjar vid Marskuse. Det er bare holdt stort brot, bare ur kvarjon, Marskus 16, 8. Marskos 16:8. Det stender at ta i sabbatren var færen. Kjøpte Maria Magdalena, Maria, mor, Jakob og Salome, enkande salvor til affære og salva han. Sikkert det første årene her, ta i sabbatren var færen. Hatt det første parsen, ok? Ta i sabbatren var færen. Næste pastoren til Matteus, Matteus 8:28. Og til etter sabbaten, ta i lustig av første dag i vikene, kom Maria Magdalena og hin Maria ut at hitje av grøvene. Det er særlig hans årene, etter sabbaten, ta i lustig av første dag i vikene. Marskos var ta i sabbaten var færen, næste pastor, etter sabbaten ta i lustig av første dag i vikene. Og så 3 pastoren Lukas. Lukas 24. Du, jeg har en kronotater, jeg mistet vekk, samme gjør. Lukas 24, ikke her vel. Ja. Lukas 24 og vers 22. Ta nødde der han og søtte, vær til okkon kvøy, du ta løyer at kvølde og dævren hadlar. Til 3 pastoren, ta løyer at kvølde og dævren hadlar. Første pastoren var, ta i sabbateren var færen, det er Marskos 8, 16. Næste pastoren, ta i lustige første dag i vikene, til Matteus 28. 3 pastoren nå, ta utenfor å løye at kvølde dævren for hadla. Til 3 pastoren. 4 pastoren var så i Johannes 20. Johannes 20. Og til vers 19. Her stender, ta i nu kvölde var kom i henda første dagen i vikene. Og det var stångt der som vis. Ok, så 4 pastoren ta kvölde var kom i, ok? 4 pastorer. Mens det første pastoren, ta i sabbateren var lien. Neste pastoren, ta i lustig av første dag i vikene. 3 pastoren, derfor luja kvölde, der var for å hadla. 4 pastoren
da I kvölde var kom. Jeg nevnte bare I frutja kvöld og leir kvöld, at det som vi tås om oss av det her, så fylte jeg vid kalender eller det noen sånn som hebreere gjør det. Vi byrja av midnatt, og så fer til midnatt. Eller praktisk her, så sier jeg det nødvendig der han byrja da vi kom opp, eller vakna. Og så ender det her faktisk i første. Men hebreere, så tar man byrja I dæveren kl. 6 om kveld. Da solen for nys. Da byrja nødvendig dæveren. Og så var det han til solen for nyrats. Fra kl. 6, vi sier fra kl. 6 av kveldet, eller fra kl. 18 til kl. 18. Og derfor vil jeg fylke oss i hese fer. Og til mester er vi for å fylke det noen fra leierkvelden. Du tar byrja I første dævren I viken. Ja. Sabbaten var livet kl. 18. Og så 18 så nu byrjar sabbat. Så herfra, men så fer vi inn I manadagen I øysen, til klokken 18 sånne kveld, da byrjar I manadagen, vi tar det kvöldet vi I øysen, ok? Så vi byrjar vi første parten her I Marskos. Det stender at ta ui sabbateren vær fær. Det Jesus oppadrisen, det mestjer at tid, det mestjer at sabbateren færen. Sabbateren som var pastor av lovene og byren og krøven og alt det til færetid. Sabbateren færen. Hvor sabbateren færen? Du frelser jokkara. I opprisen. Vi løser I Marskos 16 at sabbateren færen, det mest leir kvalitet, ja, nå kunne det være kjeipa. Og så førte jeg kjeipa til det som det skulle smyrje, eller anoint, salva, sjølvande. Det sier at lusten taler som mangler en salving. Nei, at så skulle at det morgen etter ta fra salva Jesus, og det pent kjørst av dem, var det ikke? Det var pent, til at det færre morgen etter, fra salva Jesus. Men hva er det hva? Det var slett nødgjød om å gjøre det. Det det skilt enn at Jesus får rus opp fra deg. Når det for å komme til grøvene, så får Jesus ikke være her på et. Han var ikke med deg, han var livant. Og at han lyser ofte at ta I vil ikke skilja opprøsende liv. Ta I vil ikke skilja at sabbaten færen tog at porsjoner kom der. Det gjør det ofte det godt. Vi får kjeipa hatt og gjøre hatt. Men det alt gjørst. Du slett neiet. Tog Jesus slett kjær. Han risen fra tøymon deg. At første parsten, han nok stått parster. Tog at det var til leier kvölde, som var første parsten. Så kommer vi til neste parsten, hver ui Jesus risen. Vi leser om det i Matteus 28, Marskos 16. Det sørste kapitlene der, ja. Utan Johannes, det 20 og 21, ja. Men der byrjar vi at det var Arent til å bli gjøst. Maria Magdalena fører til grøvene. Og der kvinner vi henne, og til sentrum Maria fører til at det var mist. Og det var akkurat med lysingene. Og det er fra grøvene, og men det fer ut til grøvene, så snakket det skjønne middelen om hva skal gjøre. Altså, det hadde jo engels og vette, eller salvningsen og vetser, og alt salven og vetser og alt det. Men hvordan det en stor støyner som altså, fire, så hvordan skal få støyner vekk? Og det prater med det som det ikke vita, det ikke vita, at det som hent langt I åren, var at her var en gjørskjold I åndlørenslea. Og angler var kommet nys, og tøyre hadde velt støyne vekk, og det var slett ikke av. Og hermenn som ville vakt, tøyre spela av oss det, tøyre ikke være, tøyre bepparatter. Og jeg pleide halda at grunnen for kvui i England kom ned, kvui det var en gjerskjold, kvui det var slått støynen, var så Jesus kom ut. Han ikke tør for noen gjerskjold, eller hjelp fra noen angle, eller noe sånt.
Han blev livande själv. Han gjør det själv han livande atter. Og vi vet ikke akkurat nær det her hent, eller nær han kommer ut. Men det som så England gjør det, da det kom nyer, og nå visste jeg slett ikke hva klokken var til jeg begynner. Vi ser bare jeg begynner klokken 6, ok? Ok, så. Men så, altså da England kom nyer, hva var det nå? Ja, England kom nyer, og altså det var så vidt kunne jeg preg for av Jesus opprisen. Han var for akkurat skilt. Ser du det? Så vidt kunne vite at frelser i akkurat livs. Det grunden for kvøy og hans ønglande kom nys. Når man her kommer så til grøvene, og alt det kan hende, og så sier det en angel. Og angelen sier vidt om kvøy løyta tid etter henne livet mellom der deg. Og så sier angelen, vi kvinner, blir det ferdig apostlene, og befærde apostlene forteller dem det, og så Maria Magdalena og andre av kvinnen, der først så skundde seg til apostlene, og der forteller apostlene det som hendt, og vi vet, jeg kommer til å løte reaksjonen til apostlene, men så utferder nok atter til grøvene, og Maria nok her, hun ensamhet, og hun græter til onkel stjåle Jesus. Og så ser hun mannen som arbeider her, altså, i kyrkjegærne, man sier så, og hun helder det med henne. Og han spiller hva løyde etter. Og så det er teacher, møsteren kommer, det er teacher, jeg vet ikke hva det er. Og han sier, Maria, og hun venter seg vi og sier, Rabboni, møster. Når vi da aller fleste av oss råkner vi har opplevd mest ankran som vi har kjent. Også det møtt i personen natter. Altså, den kjenslen kommer i. Rabboni. Hun held romman, og han sier, hva skal jeg ikke? Nei. I ferdig feiren. Fær to og si vi apostlene at jeg færre til godtykkere og godmøyn, til færtykkere og færmøyn. Og så vidt jeg ikke mer akkurat her om Marie på en tæben, men her er kvinner øysene, og her sørger øysene i England, og England tar seg av her øysene, så er det nærmest kvinnerne som ser ut som her er ved inne i byen, og her møter Jesus øysene. Og Jesus sier, øysene her er ferdig til apostlene, og forteller dem, og sier vi tar at de skulle fære til hver, fære til Galilea. Jeg sier det vet Aren, tar fengt det slett ikke. Jeg sier vet Aren at jeg færdig over krossfester, og jeg færdig livende etter, og de skulle ta møte med Galilea. Ok? De sier ikke fengt det. Fær og sier vet at de skulle fære til Galilea og møte med her. Ok? Og så treffer han atter til tøyr. Og så synder de apostlene der. Ta i Maria, Magdalena og hinkvinnen komme til apostlene der. Ta søtter, halleluja, vi visste hva hende. Nei, det gjør det ikke. Det tror de ikke. Det holder bare svekker. Men Peter og Johannes, eller hva skal det? Leit en kveld til grøvene. Det er akkurat sendt, akkurat stundrande galt. Ta for ut til grøvene. Og Johannes var yngre, og han rann kjøter, og han kom fyrr til grøvene enn Peter, men det Peter, han var torget for inn, og Peter for inn, og han sa klærne litt kjøpent. Men jeg tror ikke det kan gjøre på dem. 17, jeg vet ikke akkurat nær det var med Markus, sier han da, og Paulus nevnte også i 4 grunnbrev, at 17 oppberer han seg 4 Peter. Og som jeg glemte jeg nevne Janne, var at ta Jesus tog seg for seg kvinner og spedde på en holse apostelen. Ta sier han holse apostelen og, hva sier han? Og Peter. Peter som svitje Jesus. Han som for tutbrøland gjorde gæren om til han svitje. Han sier, sier særlig Peter. Sier at jeg risen. Vi møtes datter. Hadde Karlo ikke Kristus seg. Kristus sier ikke at, ok, du er bester, du skikker det beste, du er bester,
du skikker det ikke så øyelig vel, men ok, du slipper vi å lykke vel. Slett ikke. Nei, han sa, det nei, han sa det tid. Holse tar imon særlige Peter. Så han opererer seg for Peter. Og så var det også noen menn som har sett her, og de vaktene. Og tar først også inn i byen, og så fikk tar ordentlig akkurat hva jeg skulle ligge om det som hendt, og så Mattias lukket nevne det, men så videre ikke mer om akkurat kvæt og gosse, ja. Og det var ikke det som vi vet om det som hendte påska morgen. Og så kommer vi til den tredje parsten av søvn. Og det er 17 ut av dagen. Og det två menn, eller jeg vet ikke om det menn, det kunne være med over kona, som två lærersvenner, som ved ur Jerusalem til Emmaus. Og som det gengar så tåsar det om meg til, og tar heva til så som gjør skulle ha disse kjenslene, disse knuste kjenslene, at det er okkur dundrande gale som rent, okkur dundrande gale. Og ikke bare til meg, nå er så kvinner, så at jeg svært ikke grøvende, og hva det for nægge, og tar tåsar meg til sånne midtelen, og vi tar ødel hårsøvner, fløyre ferien, at hva det, og tar så tunger, at for det gengar det jo så, nå kommer smæveren, og han sier, hva det er dum? Tar ikke på han. Jeg visste ikke hva det hendte i Jerusalem, han sier hva. En som er i Jerusalem ikke visste hva det hendte så stedet. Så forteller jeg til han og sier, det er vi jo ikke en Jesu Nazaret. Det er vi ikke en Jesu Nazaret. Altså vi vet vågen at det var han som skulle komme endelrøyse og Israel. Nå er det drip igjen. Og nå er han stjålet like ham til han. Og han sier, og Victor omsitter så pent, og det trek hjärsta, og han har sagt det ganske på en nekvær måte. Kom an, altså, kloddar, altså. Ja, det ikke, altså, trek var det ikke, altså, skiljer ikke hva skriften, altså, sier kvart, altså, og så fer Jesus då, og han fer, og han byrjar nok i første Mosebok, og han utlegger fyrdømmen, hva skriften sier om seg selv. Han byrjar i første Mosebok, sier, tar alla stå, wow. Hade långa fänga för. Han för är Mosebok. Och därför wow. Hade släkt skilt. Han för 3 Mosebok, 4 Mosebok, 5 Mosebok. Han för en Josva, han för Domarbok, Lotsbok. Han för alla min jökna och därför wow. Och så kommer det ner i Emmaus och titt, nu det blev alltså det är inte så långt jag gick i Jerusalem till Emmaus. Du ser det är alltså jag sånt med dig och du nu blir sånt nu då kommer här till och då ser vi. Då ser vad ska det där för en halla. Komt in vi jag. Kom just joken kom. Så han för in vet dem och tar sig det snillbors äta. Och så teg Jesus, det vet jag så. Han tog bred. Og ta åpner seg inn. Og ta skilte hva det var som er. Det var Jesus. Det passet. Han var livande i atter. Og ta så du kan brenne i hjertet og jakken. Brenne i hjertet og jakken. Åpne skriftene for jakken. Og ta drøn av oss det. Atter Jerusalem. Ta kom inn. Her som på apostelen var. Og ta så du han risen. Det är så sån. Tar nog först. Han risen. Bättre att säga. Han är livande. Han är livande, men det kan inte passa lika väl. Alltså det är känslan att det är för gott. Det är för gott. Och vi känner alla känslan av att det är för gott. Det kan inte passa. Jo, det passar. Och så kommer vi til den 4. parsten av søvnen, av hendingen. Og nå heter hun kvölden nå. Nå er kvöld. Lærersvånen tar bänkner, last, tar gøymasse. Og begge Lukas og Johannes forteller oss om hva det hender her på. Og vi ble ganske oppe av Lukas 24. Lukas 24.
og vers 36. Her leser vi medan Tornus tåsa om detta till männer lärsvänner som hade varit i Emmaus och tåsa vi hinner apostlarna där. Medan Tornus tåsa om detta stod han själver mitt i mitten torra och han säger vittor fri över vittekon ta åtta av torra rattest och helt att detta det var anta där så. Men han säger vittor kvui reast dit och kvui kommer ivi upp i görsen täckara. Hittje hender munnar og føtter munnar, at det sjálfur, neme vimme og suttje, ande hever jo ikke hold og bøyn som tid suttje i havet. Ta han hette hei sagt, vusti han ta imon hender og føtter sunnar, og ta i tar ikkje tro i enn, for glede og undran, sier han vittor, havet også etan i hebøynt. Tar gåjon ta i stykje av støkt om fiskje og neka av honensk. Og, altså, men tar sander tåsa, så kommer Jesus snabbt her. Og hva sier han, vet du? Det stender friver vittekon. Og til han måtte var gos tar holsa opp av folk. Det som han sagt det kan stakkar, så høyre dere knapt han rød, sier god kveld. Hatt mal. Yes. Han Og da han sier at her, vet du, friver vittekon, og så, hva gjør han at han sier friver vittekon? Han sender fri ta 8 av står rattes, men han sier, vet du, hvor reas dit? Og så sier han kvart, hitje hente munner, føte munner. Og i høymnen det dit, nekv tå som fri. Sinjum fri, og lova fri. Jesus, han kom, han sier, frier vi vittekon, og så vurste han prekk for frien. Jeg har goldet for frien, ikke her? Jeg fødden der som jeg så hjemme. Jeg har golde prysen for at det møvelig ikke tikkene at jeg var fri. Det står måneder, ja? Det ikke frier som reip om næka som akkurat lærer gjøre, som slett ikke mekner gjøre det. Kristus har golde prysen. Han gjørst fri. Efesus brev sier at han gjør det, han fri, og han gjør det fri, og han prædikar fri for dere. Og han prekva det vi naklamersen. Og tar trykker ikke ordentlig enn. Og så sier Jesus, ok, nå må jeg ordentlig for å forklare at jeg kan fyre det kan gosse kuju er. Nei, det er slett ikke. Jeg sier han er geta. Og han gjør dem etta. Han tar gjør dem fisk og hundeskake. Jeg hadde ikke bare vært her at han etter henne, som prekva i det. Men det er også nødvendig gosse han etter. Vi etter, hvis vi etter og kjenner noen folk, så venner som vi tar oss hårdt. Han sier, vittekon. Som sama vittekon. Som sett borsama vittekon. Tid. Livande atter. Tid heva øyna livande vøvn. Tid hevana. Opprisen. Så flyttar vi lokken lyk i Johannes. Han forteller om det samme kvöld. Og her leser vi i vers 19, ja. Ta inn og kvalitet var kommet, hentet første dagen i vikene, og dittene var stångt der her som lærsvannene var i 8 for jøtene. Kom Jesus, stå i middelen tørre og sier vet du, samme atter som lukkas, ja. Frigjør være vi tikkum. Ta igjen hette hei sagt, vust igjen ta imon hender synar og suje synar. Ta var lærsvannene glæger, ta i der sjå herran. Ta var der glæger. Han sier frier vi vittekon, og atter, hvordan prekk hverandre frier vi vittekon? Hendene, naklamersen. Jeg har gjørst fri. Vi har en fri som et urslit av hva i Kristus gjør det for okken av krossen. Det er frieren som vi har. Og så får han vujer her, og han sier, Jesus sier attervetter, friver vittekon, som feiren har sendt med, sendte dekon. Han sier, friver vittekon, hikk naklamersene, hikk hva de har gjørst, Jeg har skapt frien. Det som jeg ikke nå at jeg skulle gjøre, at tid færre ut, på samme måte som feiren sendte med, så sendte jeg noe dekon. Da hvert hendte ta feiren sendte sonen. Ble han til høyresborgere i Israel? Nei.
Kom det kosta hon negv? Ja. Hvordan negv? Han krossfester. Det var kostet det så negv, sier han. Det var alle åtta Johannes kom i gjalda vid løyvene for å fære ut. Men så sier han, vet du, leser vujere, han sier at ta han hette sagt, andai han at høyr og sier vi tør, tæt jo i måte høyleie andan. Ok? Jeg har gransket synder om hvordan jeg sier at det verset passer sammen med det som vi leser i Apostlasund 2. Jeg har glemt nyestående når det kom til. Så vi lever det om, ok? Men, forferdelig, altså. Didn't google det. Men, det som ligger i som ligger alt videre, helt sikkert. Og det at han sier ikke bare vitter, ferdig ut. Han gav dem kraftene til det. Han gav dem kraftene til det. Ser jeg dit? Altså, det er det samme som det. Det var lytel, og mamma sendte jeg til brei, loksjord. Så gav han det penger ved jøsene igjen. Ser jeg dit? Du må ikke være løyde fløsken først og så få penger, og så får jeg brei, ja. Hon gav det pengene der som skulle til. Og det er det samme som Herren gjør i okken. Herren, jeg minnes litt det er øyelig viktig. Herren gjever alltid møyre enn han krever. Ser det? Herren gjever alltid møyre enn han krever. Og han sier vi lærer sånn her på at færre og ljøsene av det som hent i morgen, det som hent at blir livet jatter. Ok? Minnes til, samme som færre sendte meg her på så får jeg nå å sende tekken. Og færre ut, jeg gjev den kraftene, høyle anden her hjelpa tekken, færre ut, og jeg skal hjelpa tekken. Jeg skal styrke tekken. Og så sier han, hvor er her på sier han at her er det vers som jeg håper ikke jeg kan lykke her, og det er fornærmet her som sier, det er slett ikke meningen. Jeg minns øyne for to som kan lykke Heidi Reien og Noah, han var lydelt av å vidtje i Filippinene. Og så tås av de Filippinene kadlakkar, rævlig. Hvis ikke de har kadlakkar, så må det ikke komme til Filippinene til alle stedene. Og kom ofte enden kålskap og sånt. Så tås av Reien om at hva gjør man så ved kadlakkar? Og jeg sier til mamma, altså alle at hun bra vakt, lett jeg gift ut, man hever fettler for dør. Sørste så trakket av det drepte, skoldet og nyer, altså ikke versjoner. Søttene sier, nå har vi pappa som til realt opp i øren vi kan lykke. Ai. Nå, men det er vers her, i vers 23, da er han som sier vi lærer sånn at fyregjev tid øyne synder der hånden fyregjev der. Nokta tid øyne fyregjeving hånden tøym nokta. Okay? Og det som ligger i oss her ikke til at når prester har valgt å gjøre det til å gjøre og så for dem. Det som mest gjør det er øyelig alvorlig. At vi kunngjøring okkara av årene har i verløkene valgt som sier så at fyregjør på den måten at hvis du forteller folk om Kristus og kan han gjøre det for det krossen så kunne det være fyregjøven ved det tryggva. Men velja vid, sier han, ikke å fortelle. Så får han personen omgang til høve å tryggva, og tog blir fyregjøven. Hatt en veldig apert, det ikke? Og en veldig apert. Og til vi påska morgenen, ikke bare til at halleluja, når alt går for okkom. Nei, det kommer en apert, vet du. En apert er vidt nå færre ut av samme hatt som han fører ut. Og aberden kviler okkom. Vilja vi ikke, så er det folk som aldri får oppleva fyrirgjøvingsna. Men færa vi, så kunne de være fyrirgjøven. Så påskadæveren er ikke bare en større dæver, det er det helt sikkert. Men det er en dæver som viser okkom. Jeg vet hva en veldige apert. En veldige apert. At Herren sendt okkur, han sagt færdig ut hver, færdig ut ui atlan høymen og præt ikke evangeliet.
Det er ikke lett. Det er ikke, det er lunsje. Og det kan være at folk får ikke lyst til det. Ok? Men arbeiden er her allikevel. Jeg minnes det at jeg helt over det omsett Matteus evangeliet, så er det noen menn som må hjelpe meg videre bare om de forstår eller skilte det som er omsett. Ja? Og så leser jeg også for det, og en sier, du hadde her, og en lusedreber. Så sier jeg, hvordan mener du det? Det heter en lusedreber. Og han sier at det som du sier, så ringte jeg skilje, jeg drev sånn noe lus, men jeg rønner forstand av det. Jeg husker meg det gakkast det, altså, det er det som man, altså, bruker løyve på at gjøre lusedreber, altså. Men, det er for ikke alltid skilje det. Og det teker nekva tøy, nekva orske, og nekva tål. Ok? Men, og ljøsen hun er tøy som hendte i påsken, så ber det til tid, det ber til tøy, han der samme kraften som virker i Kristus, han samme kraften som gjør Kristus livande i atter, og han der samme kraften virker i okkom. Og på samme måte som Kristus ble knuster, så vi det ble knust, hvorfor vi det ble knust, så vi atter kunne oppleva, oppleva opprøsende kraftene. Og så halde jeg at vi enda vi er ferdig i fyrre Korinthbrev. Fyrre Korinthbrev. Og det vers 13. Her sier Paulus, ingen opprøys fra min deio, så helt ikke Kristus risen opp, ok? Og Kristus ikke risen opp, så prater jeg akkurat tom, så trygt akkurat tom. Vi kommer til oss en standa som lier vittne om god. Vi tar vel vittne imot god i at han røste opp Kristus, som han ikke har røst opp, om så at de nå ikke ryser opp. Ryser de ikke opp, så heller ikke Kristus risen opp. Og Kristus ikke risen opp, så trygt akkurat åndsje, og så det synden tykker enn, så fortappte så framvis. Så han altså, at hvis ikke Kristus ikke risen opp, så åndsje han nøkrene. I vers 9 sier han, det best i hesen løyve, vi har sett vevn nøkere eller Kristus, så sier det, han sier at så møyra grunn til at jeg har synd og okkon enn i nøkron øre menneske. Passar hette ikke. Så det rævlet å hoksa seg at alt tid sitter her i kveld tog det trygg og omkring slett passar. Altså, passar det ikke. Så vi rævlig edla fyrs. Rævlig edla fyrs. Vi tar ånga vevn. Vi trygg og noe som slett ikke passar. Men, sier Paulus tid, han sier i vers 20, men, nu Kristus risen opp. Han risen opp fra deg, og som frumgrøver torra og såna Han frumgrøver. Det er samme som hender Kristus, derfor hender okk. Derfor hender okk. Vi har en livande våntid. Vi har en livande frelsere. Og jeg må si hva hender i livet. Oansett, så vi at vi sikrande søgjene, til vi trykva av en frelsere som sikrer jeg det gjennom. Og han sier øysene okkara. Så neste fer, hin ønte sier, vet du er ferdig, du er en joke. Ikke lusta? Ikke lusta? Tøy. Vit og en livande frelsere. Og en livande frelsere dit. Vi har en vevn. Så lær dere ta det alvorlig, ok? Ikke bare ta det alvorlig og ta det hjemme i dere, men ta det alvorlig og ta det ut ved dere. Han andar i dere. Han gav dere kraftene. Og han sier, vet dere, og så ferien sender med, så sender jeg nå til dere. Takk for det.
fantastiskt. Vi syns jag två sanger och så får jag tacka för jag. Han sanger för syns jag nu först han är ju också allvarlig och jag skriver vår utfra att jag och natten hejena något speciellt upplevelse att jag blev vi av vakna om att och lyckas som hörde en sättning och jag hade någon drien vid nåj och det var en sån tung känsla av mig och nej ett lockort tror jag till ända så för jag upp och så blev det en sangregert och jag sa firmar och såna det lyckas som det var en mynd och jag hade sån ja ett människa ta kan bära edla to ett långt kvällt annar som i såna engines och så myskor och en vänlig stöv så vänligt att man en gång alltså allt i kroppen och säger jag vill slett inte vänta mig till Jesus men bara lycka du ska bara lycka huxa det Jesus hjälp mig och det är nog och så tror han ut för han vill hjälpa dig han ständigt klarar till att dreja till vi nöje tillsyn. Nöjen är så ändliga stor. Ja. Drien vi nøye innui tu faun Herlig at du teskar et mot navn Drien vi nøye innen til tuin Hvor renner jeg fra ter god Tunglinde engest, myrskur og sorg Drevur med nøyte, køld og borg Hvor renner fra ter god Jøser myrskur og i mer Myrskur ui Drien vi nøye innui tu faun Herlig at du teskar et mot navn Drien vi nøye innen til tuin Hvor renner jeg fra ter god Si mot navn og jeg dreier til innui mot faun Jeg sakne til skam mot navn Jeg høyre til du elsker til Drien nøye innui tu faun Drien vi nøye innui
Så om du ikke har gjort det än så väntar till han. Det ska bara vara i det mest simpla maten du kan göra det. Väntar till han säger bjärga mer och han vill göra det. Sen jag sista sangen som är en gammal sanger som Victor har omsett som jag inte har hört i nekvar men han är knappt blivit så särskild för mig att och titt äntligen synger vi särskilt Nilan. Miss ikke møte kvossefri. Miss ikke møte kvossefri, Herren skal hjelpe til. Under hans nøye vondjon ver, Herren skal hjelpe til. Kon myrskan trångande, Herren skal hjelpa til. Vanden stør og gløy meg til, Herren skal hjelpa til. Herren skal hjelpa til. Kvann løse sted, og kvar sted, Herren skal hjelpa til. Herren skal hjelpa til. Alt du tar tørva djevor han, Herren skal hjelpa til. Tryggvån og nøy hans føyja kan, Herren skal hjelpa til. Ja, Herren skal hjelpa til. Kvann løse sted, og kvar sted, Herren skal hjelpa til. Herren skal hjelpa til. Åndslig og skildur vind og fra, Herren skal hjelpa til. Fri skal i ting deg hjärsta fa, Herren skal hjelpa til. Herren skal hjelpa til. Kvann løse sted, og kvar sted, Herren skal hjelpa til. Herren skal hjelpa til. Så hør og røndene, Herren skal hjelpa til. Kvøyl i hans favne han til ber, Herren skal hjelpa til. Ja, Herren skal hjelpa til. Kvann løse sted, og kvar sted, Herren skal hjelpa til. Herren skal hjelpa til. Hjelpa til. Hjelpa til. Amen. Stora tack för det. En standard jag såg och höra så gav en sang men så att det är en familj på andra maten som brukar sina ämnen sina gåvor han har haft det så en standard jag såg. Så stora tack för det en annan för. Nu för Karl Gregersen att komma här att
Det kan seg om og enda. Gjør så vel, Karl. God kveld. Man er kanskje sin miljøskatter, men ved kvart så det så hvis man i maskinmauer, så er det skipet til det mest naturlige for meg. Og tar man i maskinrommet, så har man ikke alarmskipene til sine floriatikken som har silt. Og så kvart så gjør alarmen, og ljøse lyser. Og det kan være at til laks smyrjolje trusht av høysmotoren. Etla kanskje det en lensalarmer. Og til nekken måte jeg reagerer på, kanskje fyrtreiten er du slipper at fære fra andre måstere til første måstere, til at du reagerer rett. Til at ikke gjøre sjaldan retta løsnen. Og vi tar alle løvene tjokken imskare alarmskipene her. Alle mennesker. Og først så merker vi det øyelig tatt et dere. Og det føler hvordan hjertet ut man får opp. Og her en benker av dittene. Jeg vil fortelle om en mann som har hettet opplevelsen. Han er gammalt. Vi leser om i Bibelen. Og hans mæren her, han var slava. Han var træller. Og han er træller når jeg var, men i halvtid han en botja som nok lonta vel oppe i skipene. Han klarer å bli sette fryer. Og han sette han, hjelpte han til å få godt starv. Og han enda ved å være landshøvding. Og sånn landshøvdingen, han Felix. Men han var ikke en særlig gøy landshøvding, han var nok så korrupt. Han sier at han var ikke landshøvding, så veldig lunch. Og han giftes vi en jødiskere kvinne som heter Drusilla. Jeg må lese at jeg bråte ur Apostlesøvn. I Apostlesøvne kapittel 24 og vers 24. Hette er et Paulus apostel ved tidsen til fenga. Nekra der etter kom Felix ved konesøyne Drusilla, som var jødisk. Han sendte så på etter Paulus og hørte han om trunna av Kristus Jesus. Men ta han, altså Paulus, taler om rattfyr fra halt og hinn kommande døm fadla rassla av Felix. Og han sier, fær nu hesa fyr, ta I hava gåa stunder, skal jeg atter leta til kalla til moin. Alarmskipan til Felix rikkai. Og alarmen for fra. Og opp til jeg og hørte om dette, om Jesus, som var krossfester. Og røys opp at jeg trodde det 17. Som kongerne, herre herrene. Og til han enn det. Og hvert han som tror han, sett til alle dagen, for sette fryer. Alarmen fra kjatt her, fylgjes du ved Jesus. Etter kærløkken kallnaur, var det bare innenfor til å være srept av valgt I fylgje Jesus. Men nå det kallnaur. Ta alarmskipene for fra I maskinrommen, så nødt til å reagere på han. Jeg kan ikke lete motoren køyre uten smyrjolje. Det så blir han sammen. Det lensalarmeren I maskinrommen, så sjekker vi inn, og skipet får slapsøy, og det ganger gale.
Og så leser øyne tunneløyve, nå alarmeren er fra. Kom til Jesus. Kom til Jesus med en end til å være rørt. For det er ikke noen annen som jeg stod av talerstolen her. Halt i østen har vært til påskamøte for en 25 år siden, det er også. Og ta for alarmskipene fra. Men jeg stod i hesten talerstolen. Kanskje ikke vent i akkurat så løs. Og det gjør det til at jeg tok en skøyve avkjør. Og faktisk har jeg ikke hatt aktivt andre liv i nekvar, enn 20 år. Eller sånn. Det tok en krise, en trobleika, et nøyere opp. Og så fann den teater. At han sendte vitt opp i armen og bjør der. Kom atter. Nei, gatt ikke om, det er nok de fleste, og ikke møte og hørst, søvner flere før. Jeg var nok valgt å følge Jesus, det var ung, eller bøtten, eller liten sarepta, og så framvis. Men spørningen er jo, følges du i Jesus i det? Kom til Jesus med en end for rørter. Nå du høyrer året om en bedre lot, og er en to så lengt av løyers førter, at du orskar og jeg venter til ærlig god. Og finne hese gledene, som styrer på med alt vid. Jeg vet at alle mine miskjører stryk her. Og ta hitje, vi tar jans, dimma, skugga del. Så skal de øysene røyse opp på en dag, og så Jesus røyse opp, henta påska det. Og vi skulle switcha han andre til andres, og vi skulle være her, og ikke sinte langer. Og de som deiv, skulle høyre, og de som blind, skulle switcha. Kom følge Jesus. Takk hva som avgjørende nå. Alarmeren er i gang i hjertan. Og gjør ikke som Felix. Ikke det. Jeg orsker ikke det. Jeg skal gjøre en ære for. Jeg skal be at det kommer en for 17. Så skal det gjøre. Fylke der. Nei. Følg Jesus i det, og kom og kjenne deg fri. Jeg skal enda i bøn. Men vi ikke at du skal råpe oss som sanger som sunker her at det er bare råpe til Jesus om hjelp. Og i vidtjøv til sjål. Gå i himmelske feir og frelsere, dyrmøter. Til som er den samme som det alltid har vært. Alfa og omega. Byrjanen og opphav til alt. Takk for at du hører rødt okkara, du kjenner hjert okkara, du kjenner hoksaner okkara. Du kjenner hvor ofta vi har vært løy, og hvor ofta vi har glemt det. Men takk for at du minnes lokken, takk for at du røys opp, takk for at du vunnet syr av deg, og takk for at jeg kan utgjøre mitt liv fullstendig alle tiden, og velge å fylke til her, og ikke fylke til her resten av mitt liv. Gå himmelske feir, bid om å sykne hva nøynstakene her, og det som lursta. Læt okkom være ljøs, vi er som myrskon heime, og vise døymon at det bæra frier
sammen vi til. I Jesu navn. Amen. Så ikke var det synes jeg, min frelsere, jeg takker vil ha hjertet. Hadde røys opp. Min frelsere, jeg takker vil ha hjertet. Fyre signingar og verda løsens lar. Han med trykta her og mer. Vær alt og her, høva svarta rengt og stige og i stad. Men kan ivande mot hjärsta hemor vere. Men kan vantrykken og sjårajen er der. Men av nøye gos det det der og hans nøye stormer mot det mer. Takka honom fyre mulig kære, fyre teg som gav og fyre mulig sang, fyre teg marat og han, og minar mål, fyre teg og jont og næra seta mål. Og skal ute og strande i havet være, men kan glømte at det frekler givet der. Men av nøye gos det og hans nøye storer mot det mer. Min frelsara lova vid av hjärsta. Honom prisa som lagt i fyre lov i der fram. Og lyftig av at han alla vira tøymer og det sier at det lykker honom vere. Ta en annet han skal stå opp til her. Ja, og nøye gos det og hans nøye stormer mot det mer. Og det sier at det lykker honom vere. Ta en annet han skal stå opp til her. Ja, nøye gos det og hans nøye stormer mot det mer. Ja, så hentan stevnan kommen at enda, og vi vil takka deg nødlom for at det kom her kvöld, og østene nekva deg kun hine kvöldene, større takk for det. Ja, vi tar å kunne nå til samfunnet, og ikke minst det andalige førene, gå jeg kan just større takk for det, at du ville komme her, og bære fram bådskapen og hente maten som du gjør det. Det er helt øyne standant at kævan er i jeg ser her påskadegene og hente hatt som vi da har gjort. Så en for større takk for det, og om Herren sikna til og til tøyne. Ja, Karl var inne i avhøysen her, så ser det alvarslikt at ja, vil man rørter, at her vi at Herren har tala i kveld, til jeg visst i unga løt og at han hever til Gjørsten i Akon.
Og om anker som virkelig føler til at alarmen ordentlig i gang og ikke klarer å sløtte den, så det folk her som finner vilja ta seg av til, og vi har også et bønarom i hjørnet her ivre, og det ber også til at gjøre bruk av tog. Annars, hvis du ikke føler det til det, så kan du høyde ankeren som du kjenner, eller høyde alle i dag, og ta oss om hese ser allvarslige tingene, tata vi viker til evige. Ja. Så får vi at bara ända någon att kunna göra en av en så basaner tar för att ta det nya kött men till det var möjligen en affär att hitta det kom här i vore och vad är det här så var det lyckan kunna som var hinna förra möten om Grönland det var tambaten som heter Immanuel tar mangla skipar till jag hade det var juni, juli, august nu i sommar så jag ankar följt här att det tar det uppgåva så det bara att se Olav Thomsen från det. Så får jag säga stora tack för det. Och Herren signe dykon och Jesu fälsdykon.